Jackpot I spillet på Forus, så det klart for V65 med 580.000 ekstra å spille om, og det liker vi jo godt, Espen, og da trenger vi en banker, og Aksel Brogaard kan skilte med tre strake allerede, og ja, kanskje blir det en til, men hva med utgangsposisjonen her for Aksel Brogaard? Jo, den jo ikke best, det jo slik at det en sportrapp etter grunnlag. Aksel Brogaard, som var meget god da I V75, men sist var lynrask ut bak startbilen da, Bjørn Steine I grønt, han bare suser til tett, og kan fort sitte I tett igjen, tror jeg da, for jeg tror nok kuskene her har respekt for Aksel Brogaard og denne prestasjonen sist. Han sitter jo og styrer inn til hele enkelt seier, og det Creddy Cone som blir andre I dette løpet. Creddy Cone som helt klart hadde vært mye spilt I dette feltet her, så jeg tror at Aksel Brogaard bare en vinner. Kan få sannsynligvis tett etter hvert, hvis ikke så en god sjanse uansett. Mm, banker I innledningen fra Espen, så skal vi hoppe til den femte avdelingen, og man må kanskje tilskrive litt galoppfare igjen for sju Neslandsfaksen. Du sier også det en sjansebanker. Hvordan vurderer du løpet? Jo, jeg vurderer slik at sju Neslandsfaksen har en meget god sjans til å vinne hvis den holder seg I skinnet. Tappte dog for nummer fem Ospemix I løpet 17.12. På Forus. Nessis på Sørlandet, så var hesten bra. Blir tredje bak Oriola som vinner da. Tangen Elvira, jeg vet ikke hvor god den den andre hesten I mål, og så blir Neslandsfaksen tredje I mål. Og så kom jo galoppen I V75 men sist da, for Neslandsfaksen, og den kom jo innimellom, og klart blir det gallopp her, så blir det tøft. Men derfor en sjansebanker. Jeg tror det en god sjanse uten gallopp. Ja, det var sju Neslandsfaksen I den femte avdelingen, og til den andre så hester som ikke har rasket med seg så mye penger så langt. Heller ikke Muscles Els, som har 13.000 på konto, kan plusse på 12 nå med en eventuell seier her. Hvor stor anser du sjansen for det til å være? Det ikke spilt for så mye enda, men vi skal jo huske på at nummer 5 Muscles Els, eller Muscles Else, litt usikker på om det hvem av de to tingene. Det var jo favoritt da, mot nummer 8 My Princess Dream og sånn sist gang. I det løpet så var det nummer 1 Kalle Kaviar som vant løpet, men avslutningen helt ute I banen her til Ergas Muscles Else. Den god og så vidt det hadde vært 5 meter til, så hadde hesten passert nummer 8 My Princess Dream. Vi har sett hvor god den har vært I det siste. Den har vært bra. Den står litt sånn ekkel til litt langt her ute på vingen, så jeg synes at Muscles Else har en god sjanse. Et objekt soleklart for meg. Avslutningsvis til finalen I V65-spill og til tiårige Conquestador BR, som I sin sesong som tiåring så langt kan skilte med tre strake triumfer og kanskje en ny her. Ja, fort kan jo fort. Det kjempeform nå, nummer 10 Conquestador BR. Skal hente 20 meter på nummer 7 Jellias Banker. Det ikke enkelt, det står fint til I springspor Jellias Banker, men det har sett veldig, veldig bra ut for Conquestador BR sin del. Kan helt klart fikse dette her, og jeg kaller hesten en formes. Jeg får klart hente 20. Det litt avhengig av hvordan det blir kjørt og sånn der foran også. Så blir nok kanskje en favoritt. Kanskje litt likspillet nummer 7 Jellias Banker. Det I hvert fall en hest som I form og skal regnes med vinnersjans I finalen. Ja, en formhest, en banker, en sjansebanker og et objekt servert av Espen. Det takker vi for, og så minner vi om at det drøyt 580.000 ekstra å spille om på Forus, og det alltid morsomt. Og skal du være med på den moroa, så må bongene være klare senest 18.15. Lykke til!